først og fremst nå skal jeg prøve å stabilisere meg, eller etablere meg her borte. Så kan jeg begynne å tenke på det er altså til å kunne nå i toppen på verdenslisten. Edgar Stangeland, du kjenner dette proffmiljøet i England best av alle nordmenn, kanskje. Og har Einar Kjøllestad noe å hente her borte? Oh, absolutt, absolutt. Men er det ikke hardt å komme til toppen da? Og voldsomt. Men hvis han kan få det til, så blir det lettere for andre å komme seg inn. De må ha en forgrunnsfigur å se opp til. Og da håper jeg på at hjulet skal rulle, at det blir bedre og bedre. Dette er Norsk Motorklubb avdeling Sandnes og Jæren. Et miljø som har fått fram alle norgesmeistrene i Speedway, pluss flere nordiske meistre de siste 10 årene. Det er her Einar Kjøllestad har mekka og lengta ut med god oppbakking av eldre medlemmer. Mellom dem Roy Otto, som virkelig har tro på Einar. Ja, hvis det er noen jeg ikke har tro på i dag, så er det jo Einar. Det er flere andre også som kommer i kjølvatten av han, men Einar er jo den som er lengst fremme akkurat nå. Du sa at jeg har bakket den opp, det er jo riktig, men uten den banen som er her velgende, så hadde det jo ikke vært mulig å bakke den opp i den grad som jeg har gjort da. Ja, har han noe å hente i dette proffmiljøet, tror du, eller? Ja, så absolutt. Det er jo veldig hardt for han å komme inn nå på denne tida vår, men han får stabilisert seg et år derover, så er han absolutt mye å hente, vil jeg si. Nå har jo speedway-sporten i Norge vært i en bølgedal, det er ingen tvil om det, og har det samme ord tilfelle her på hjemme. Ja, så absolutt, men grunnen til at det var i en bølgedal, det er først og fremst vært at det var et mangel på baner i det ganske land, ikke bare her på Jæren da, men og det viser seg nå når vi fikk denne banen her i Avrå kommune, så gikk miljøet opp, og nå har vi jo fått resultaten, fått Einar som er profesjonell, og vi har flere unge som kommer i kjølvatten av han, så hele stikket vil være profesjonell om 2, 3, 4 år. Et par ganger i veka har vært det drivet trening på Elgane, og interesse er ikke borten mindre etter at Einar Kjøllestad setter kursen mot England og proffklubben Reading utenfor London. Synes unggutten det er hardt å være proff? Ja, det er knallhardt. Men du har ikke blitt rik av den da? Nei, det er ikke, og ikke kommer sikkert det verdt av det heller, det tror jeg. Men det er avhengig av resultatet, som sagt. Ja, men jeg trodde det var derfor du har blitt proff, for at du skulle tjene penger på dette? Ja, det er klart at jeg skal tjene penger, men som først og fremst er det jo til hvert en bedre speedway-kjører, og når du er borte en bedre speedway-kjører, så tjener du penger senere, kan du si. Så først og fremst er det å kunne etablere seg og være bedre. Du har ikke blitt skremt av profflivet etter 3-4-5 måneder? Nei, det er alltid dette som har vært det, så jeg sitter opp det, og jeg kommer fortsatt til å arbeide hardt for oss, for å være så klare dette her. Så får vi se hvordan det går. Ivan Major, en funklende speedway-stjerne i årevis, selv om stjernehøgda nå er dalende. Hele 9 verdensmesterskap har denne sympatiske New Zealanderen. Han er, kort sagt, mellom speedway-kjørere og publikum, en legende i denne sporten. At Einar i dette stevnet bare får lov å trimme motoren til læremesteren, tek den unge jærbunnen sikkert ikke tungt. På godt jærsk er Einar kommet under venjo på Major, og bedre start på en ung proffkarriere kunne ingen få. Well, Einar, if you want to be in speedway and be really at the top and stay up for a long time, it's about the same as any other sport. You must be fit and really dedicated and put other things out of your mind, other jobs and work and hobbies and so on. And it's also a very dangerous sport, and the only way you can succeed and be successful for a long time is to live right and train very hard. But the biggest thing is you must really want to do it. Yeah. If you don't want to do it, whenever you have any injuries, then you stop working at it. You have been world champion 9 times. Are you still hungry, Mr. Major? No, that's why I stopped riding in the World Championship about 5 years ago, because I didn't really want to be world champion. And if you don't want to be world champion, you cannot be. It's difficult to predict, but what about Einar? What do you think? I have only seen him riding on one occasion, and
I think he has got some talent, but I could answer that question next year in March after we have been in New Zealand. When he comes on the trip to New Zealand for 2 months, that is a very good training ground. Vi på Bellevue stadion I Manchester. Dette var det siste stevne Ivan Major kjørte både I England og I Europa. Og det var ikke akkurat B-kjører han hadde invitert til avslutningsgallaen. Her var navn som John Cook, Hans Nilsen, Andy Smith, Phil og Peter Collins og Erik Gundersen, bare for å nevne noen få. Hele 15.000 tilskårer var møtte fram, og både de og vårt unge profftalent fikk full valuta igjen. Are Antonsen, hva betyr det for norsk motorsykkelsport hvis Einar Kyrenstad skulle lykkes I dette som han har bydd på? Det klart, hvis vi får en ener I internasjonal speedway, så vil det bety utrolig mye både for rekruttering og interesse for speedway hjemme I Norge. Det ikke tvil om. Men det en smal vei å gå dette her? Den nok spesielt trang, ja. Og den kampen han har på veien mot den eventuelle toppen, den både lang og krumlete, det ikke tvil om. Men det beste matchingen hvis han skal være med I dette gamet, det får han vel her I England? Ja, internasjonalt sett så har det jo vist seg at du har ikke sjans faktisk I det hele tatt I internasjonal spillvei uten å ha vært veien om den engelske ligaen. Einar Kyllingstad tøff nok til å hevde seg I dette miljøet, Edgar Stanger? Ja, det tror jeg. Det tror jeg. Han kjører voldsomt fort. Ja, det tror jeg absolutt at han skal klare. Hva hans svake side, hvis du kjenner til noe av det? Nei, jeg vet ikke om han har noen svake side I går. Det bare, han trenger mer erfaring. Og det kommer med mer kjøring. Dette Bradford, og første hit I semifinalen I VM for par. Einar I rød hjelm har Roy Otto som parkamerat, og de skal slåss mot I alle fall en av VM-favorittene dette året, Sean Moran fra USA I gul hjelm. La oss følge det løpet med engelsk kommentar. Roy Otto in blue gate 3, and Moran in yellow on gate 4. No disqualification because FIM rules say you can touch the tape. And Kyllingstad is putting a great first turn. He's trying to ease out Moran, but Moran's long track experience has forced his way out, forced his way to the front. He's looking back for his partner, Schwartz. And Schwartz is in a little bit of difficulty because of dirt on his goggles. That's always a problem in heat one. There's plenty of dirt down, and if it's been damped, if the surface is being damped, you get sprayed. But Moran is trying to slow the race down. He knows he's got an inexperienced rider behind him, and the vast experience of Schwartz can probably get him by. But Kyllingstad is holding them well. The best way to combat this sort of team riding is to get in between your opponents. And Kyllingstad's in trouble, but he's riding well. He's taken a good opportunity to trouble Moran. Moran was almost caught napping there, and he knows that probably Schwartz is not going to get with him. A good bit of riding there by Kyllingstad. Intelligent speedway. At Einar Kyllingstad alt etter få måneder har vunnet seg et navn mellom speedway-interessert I England, det liten grunn til å tvile på. Kanskje vi skulle holde et øye med han her hjemme også. Ja, det var den reportasjen.